praktisk, nog så praktisk, en kristen, kan det være en kristen var så praktisk. Enda man er kristen praktisk, det er parsen av en som andelig, etter parsen av bøltsja tryggvannet, men parsen av andelig mest til andre Guds bøyre til mer, og til det samme andre og tog vi ett i Kristus. Det er andelig i naturlig ent. Så punkt 1 vi en andelig ent til det første. Men henda enten i husker jeg spreia som skal veksa om allan heimen, og skal brøyta heimen, og skal eisne være standard i alle hoksane målstå, eisne i ætsøkt. Så det 3 punkter, va? Andelig enten, og så er det vøkstret, evangelisering, misjon, og det 3 er utholdende. At enten skal standa, oavsett målstå. Og jeg sier det så at kristendómur er tvei god teker en syndara ut ur heimen, okay? Og han endeføyer han, halkar han, brøyter han, og han køyrer atten i heimen. Og han helter han til henne andalega, eller heilige. Hvordan er teksten ikke da? Ok, kan på den. God er vi? Så kristendom er tvei god teker en syndara ut ur heimen, endeføyer han, halkar han, brøyter han, eller henne, og køyrer han atten i heimen, helter han. Eller helter han heilig. Og så er det bare praktisk, så ser kristendom såleis ut praktisk, ok? Det nekker vinkler, og det resten av andalige støv og andre lover god, men praktisk så er det såleis ut. Vi finner en tekst i kveld, hvis teksten er beit, han vil bare være og vet ikke vi kan fylle vi. Vi får bare kjøtt, år for år. Og det er praktisk kristendom. Globala visionen jokken til at nå Atlanheimen og at etablera en sterkan livande kristendom som brøyder alt til okkar vision. Så spurningen, hvordan kommer vi her til? Og da byrjar vi okkom til det byrjar alt da. Hvordan byrjar da? Ok, vers 1. Paulus skriver at det er bra som han skriver det samme mot Thessalonika, men det er vers spredt, det er Kristus som bygger på i Thessalonika. Så her kommer her, vi gleder på skapen, der har prætika folk blir tryggvante, og her hender nok snakk, folk blir frelst, det blir vetjinga, og det kostet av kristen, det blir ætsøkter. Men Gud var så skjønnig, så verlig, han gjør så stor ting her, de opplevde så nekv av Guds nerver, Guds kraft, at selv det var ætsøkt, who cares? Så størst var det. Men hvordan blir det? Hvordan byrjar det praktisk kristendom, og det er næsta da. Og dette byrjar vi til som kallar identifikasjon. Hvor vi vera som en kristen? Hvordan identifiserer vi som en kristen? Som en tryggvann, de identifiserer seg ut her samkommun, der bygninger, samkommun, rørslos, baptist, eller pins, eller også annet. Det er min kristendom, det er min identifikasjon, det er som jeg kommer og møter, det er det som identifiserer meg. Att det får gälla. Vi bor beyond att det här. Att det som människa har sett upp. Beschönigt. Byggningar som människa bygger. Jag många lätta mer identifiera vi vill ha samkomma. Själv med skall för att möta, själv med partial. Men jag må beyond that. Okej? Jag har helt identifikation. Till att vissa nästan säger vi är i goda färgen och har det Kristus. Hatt det min identifikation. Kristus. Så sjálf vi genja møtti her, kan jeg hører heima. Min identifikasjon til at jeg hører Jesus til og fylgje Jesus i livet som han. Hatt er min identifikasjon som en kristen. Hatt er merska vera en kristen. Det er ikke samkomma, det er ikke rørsla, det er ikke bygninger. Til Kristus, til fylgje først og fremst Jesus. Bygningar, her kom en gang rundt der. Det var unga samkommer i himmelen dit. Også det. Det var unga samkommer i himmelen. Det er tydelig at det har det samkommer nere. Og det kommer regler til tydelig. Men identifikasjon er beyond det her, for langere enn det. Det er også om at vi til å være heimen til noen mennesker, for at vi sikker at det er unga ahua og i hver to kommer fra. Det er unga ahua til en samkommer, også det. Eller til en bygning.
sånn røst. Men til å ha hvis du fylger Jesus. Hvis du brøtt eller brøtt og god arbeid her, og du har arbeidspersoner, det skaper ha. Ok? Hatt det som en tydning. Må beyond mine samkommer. Folk må søke at ikke først og fremst Jesus. Punkt 2. Og det vers 3. Nå blir det først vi til mer provokerende parten. Og så leser jeg, han sier, vi minnes alt, du glem aldri verk tikkere i trunne, og arbeid tikkere i kærlighet. Han sier om at de strøyes for god, de arbeider for god, de lever for god. Og det er også si om et år i hele setningen er vid må dodja. Vid må dodja. Det er ikke den til versen her. Og nok slett om lika med det som så. Liksom vi må dodja og jokken sjolv. Skjønner du? Paulus sier det, han sier at det ikke noe som lever. Altså, Paulus deg. Men det er Kristus som lever og i mer. Han har alltid identifikasjonen. Som tryggende liv i slanger deg, men Kristus lever sitt liv og i mer. Det er hva sier hjemme, at du alt mitt liv til å spekle Kristus. Det peker av Kristus. Skal Gud bruka meg, velja bruka meg, så må jeg dodja i meg selv. Altså, jeg må bliva til anges, og bare Kristus etter. Ok, hatt det tydning, også med det. Du må dodja i deg selv. Kristus må komme til kjent her, ok? Hatt det viktig hvis Gud skal bruka til det. Og jeg er ikke sjølver som Gud skulle bruke. Det er ofte ikke sjølver som Gud bruker dere. Her som jeg kommer til antallet, det er her som Gud bruker meg. Så jeg velger sjølver hvordan Gud bruker meg. Jeg kan bare gjøre mer til det støy jeg er kommet til, som er vekst. Så må jeg måle om å være dødja i Kristus, så han kan leve i meg. Er det en som tror på spørsmål? Angela? Det er helt ikke. Og stekker det, så er det mynd vi med sikkert for en list på lakka, så det er ikke. Men de som trykker på spørsmål, det som filmer alltid spørsmål, at spørsmål er jo de mennesker som ikke vet av at det er deg. Ok? Det er man sier spørsmål. De mennesker ikke vet av at det er deg og sånn, så alt ok, ikke vet. Men det er slett ikke. Det har ikke arbeid. Og det forstyrrer. Men problemet er at vi venner til tryggvande folk, det er mange tryggvande som ikke har funnet ut i at de er deg i Kristus. De har lørt at de tok imot Jesus. De har lørt at de døg deg. Ok? Jeg har ikke funnet ut igjen. Jeg har ikke funnet ut igjen. De lever en tarra liv, og til å øye avvarskan. Og at det er sånn som byrjan, så vi sjåna nå heimen, at vi er eint, og spreia seg, breida heimen, og så vi er stannande. Til å øye avvarskan alt det, ta vi så sikkert ikke dodja. Og jo, hva sjåna. Så tar vi dodja i Kristus, så lever han opp. Men det er bare hvis jeg dodja, hvis jeg lever i meg sjåna, så dodja er andalega. Og det er så vandamykje, og man kan si uggelig som, og kanskje oattraktiv som andalig deg. Og ikke vergende, det som andalig skal være livende, skjønner jeg. Men ta det dett. Det som andalig er dett. Det drever omgang. Til det som er prater ikke, skjønner jeg. Da Jesus kallar seg lærer, så sier han bare fylg med. Det var bare ikke fylg med. Det var ikke steg som ikke oppriset, det var ganske meningen at også om det akkurat. Man sier bare fylg med her. Og jeg skal gjøre til mennesker fisk, men det sier tid bare fylg med her, så får jeg andre fylg med tikkum. Derfor er det bare spreia seg, skjønner. Og derfor er det man som sier at han sier ferdig ut i alle heimen og gjør alle folkeklassene til lærersvann. Altså, fylg med. Han sier ikke ferdig ut og gjør samkommer folk og gjør tryggvante og så videre. Han sier ferdig lærersvann etter fylgjare, som sjål hadde kommet en gang møte, som sjål hadde kommet tryggva, men det var først og fremst å fylgja.
blive som Jesus. Det må først og fremst dødja i honom. Og det her min identifikasjon. Jeg fylgjer Jesus først og fremst. Jeg må nok noe sjål. Jesus sier vitt her, han sier at til må nok noe sjålvar, til må takke opp krossen, og til må fylgja mer, sier han. At det er bådskapen til Jesus. Og det er man har talt om på evangeliet. Det er det som enda man visste. Ikke bare er vi frelste fra høyvet limmals, men er frelste til å leve vi honom, til å brøyde heimen. Det er det første. Det er bare ikke visste. Og så sier jeg at han som vil vinne liv her, han misser det. Og han som vil missa liv, vil ha skuld, han vinner det. Og så er det vers som legger å kjenne fra hans møten, at hva er bedre enn menneske at vinne atlan heimen, bøta hvis han er sal. Hatt er bådskapen. Og det verste er at jeg må komme og lese, jeg må gjøre mitt liv, jeg må vente vi. Da jeg kommer. Jeg som et anherring til etter en gammel hippiedama, som er en kjente sangare, trusten og fjersten. Anni herring, som jeg har en vitspor over en stor inspirasjon. Hon var stoffen, hon var sangarinta, og hon er alla möjliga. Heimen var, som man sier, blir her fötter. Hon blir høyre om Jesus, hon lengte ut det, blir høyre om Jesus, og hvor Jesus er, og hvordan han brøyde mennesker. Det er det som drever han, det er Jesus brøyde liv. Og til Jesus, du vet, han ble frelst til nytt liv i honom. Det er ikke bare, du vet, kan man møte med simpelthen nytt liv, det er spennende liv, det drever han, og hon sitter og hukser, hva skal jeg gjøre? Og hon sier vitsporen at Herren, altså God taler til meg. Han sier så les, du kan hava alt, du kan få alle pengene du vil hava, du kan få fame, du kan få success, du kan hava alt du vil, eller du kan hava med. Det er ikke begge tvei. Hva vil du? Hvis du veler heimen, så bøtter vi salen der. Hva vil du, Annie? Vil du fylgja mer? Eller til være i heimen, du veler, Annie. Og han er valgt å fylgja seg, valgt å vende vi på frest, og fylgja seg som det er en globala avvarskan av alle heimen, gjør vi som er sannsjø og taler Anna. Men det er som kristen må vi beyond i høyrebedlen byggning, i høyrebedlen samkommet, i høyrebedlen rørsel, i kommer her, men beyond det, jeg må begynne å fylgja Jesus. Det tar tingene byrja at hente. Det last er at han har blokkerat person. Han sier og så jeg sier, og tåle mot tykkar i vånen i herre, skal ikke merke det. Han sier bare sånn til at mitt liv ender her, så er det ikke bare livet. Det fortsetter inn i meg. Ja. Det fortsetter. Du er ikke bare så bensje for jeg dodger. Det er ikke ordentlig problem. Liv er bare byrjan. For mange mennesker så er liv er byrjan og enden. Det er stort. Det er en fjers år. Tryggvande, det er bare byrjan til et hagre støy i færre rom. Og det kan også virke opp i heilet, men i færre rom til jeg kan tenke bedre. Det er dodger. Jeg har vågn om det her. Det er vapsest da. Jeg har vågn. God kontroll, enda at vi som kommer at han. Det ligger meg i rysen, sikkert. Og til at jeg har fyllt av Jesus, det er ikke bare til nu skal jeg dodge og ære av mot liv og takke om krossen og se nei til verden og ikke livet sint. Hvis det er bare at det her så vil det rettene straff. Og så at det klarer ikke ut av selv, at det klarer bare vi at andre Guds bor ut her og utgjør slutt verset ut her. Du kan si at du kan ikke fylle av Jesus og jeg kan styrke. Og så ofrelst, og ikke livet en chans for Jesus. Men det andre Guds bor ut, Guds bor tryggvante, så kommer vi leve kristne livet fullt ut. Men her er andre søyer som gjør frem nå. Det er fyllt av Jesus er ikke bare heilaver, du vet, og lett jeg synde av, og ikke pornografi, og ikke bare fotler. Det er mer enn det. Det er sånn løyve vi gode. Ok? Det er ikke bare fyllt av, men det er løyve vi gode. Hva er mest det? Det er folk velger å leve synd, velger å spille av synd. Hvor gjør man det som tryggvann deg først? Det tror jeg at jeg løyver ikke god å fylle av mitt liv. Ok?
Jeg fer ærestande til god til ikke akkurat. Jeg løy ikke kjenne til avslag med et løy som man burde haft. Grundla folk trekker seg full. Ofta så møter jeg folk av min alder som drekker hver vikskifte. Hvor drekker jeg hvert vikskifte? Det finner jeg hadde sett, det tror jeg at det her var det så forfølgelig rikt. Og da folk lever sint og spiller ved sint, det er så fullt. En grunn til at jeg spiller til at vi er sintere og vi er sintere. Andre grunn til at vi har det simpelthen så rævlig rikt. Og da jeg sinte så glemmer jeg alt er negativt, alt er ringa en løtt. Men man sitter farlig, skjønner jeg blir avhengig av det. Man legger seg fullt landet når jeg ser man. Vi har litt pause for det. Man bryter fra det, man blir så sløver, skjønner jeg. Det er godt. Men det er en tid man har en rymman som prøver det atter. Og så er det atter som begynner jeg. Og så rekker det harsk. Og så er det ikke mer atter. Og da løver jeg som var sånn at jeg avhengig av det tid. Det her er filmen fri. Det blir som at jeg misser sambandet vi likhammer og alt som lever. Det er liksom slipper fra til det gjør det. Hatt folk drekka. Så hverst virksomhet er folk fullt det drekka. Det fyller seg i eitre. Så tenker jeg å få fri av noe. Så riktig løyve. Jeg fyller meg i eitre hvert virksomhet. Så jeg klarer neste vikene til et eller annet knetje. Ikke få en pause. Hatt er heimen. Hatt er løyve utan Kristus. Du er bruk for eitre. For et inneliv. Men tar du opplever god telefoner, og telefoner, det som skjer til at en sint har vi slått med samme avhovan, så du opplever noe som legger bedre. Tar du lever god til du narsker noen som sint til noe som ikke er så rett, så du liksom brenner det. Og du sint, det husker jeg skjermen, og du hever det godt i Guds nærmere. Du ser om alkohol, du tog ikke bruk for jeg ser pausen som alkohol, hans liv nær god er filter av andre gods. Han fjerner seg pausen, han fjerner fri, det er ikke verset også om det, at det rydde gods til rettvise, det frigjør til glede, i andre gods som bor røy og da er livet jeg sånn, jeg er større for det sinta, jeg er større pornografi, jeg er større at jeg kan fotland, at jeg kan rusa etter. Jeg er bruk for det. Jeg har alt som jeg bruk for. Jeg er bruk for det eitretom. Jeg er bruk for det arvet. Jeg har det meg bedre enn at det er. Orgos kallar det her, altså jeg henker av heimen om det ikke er god. Jeg kallar det for myskere. Det bruker å deile opp i ljós og mysker. Og det vil si at heimen, livet tilhører utan god til mysker. Det tror vi til å det tror vi til å ha krutsk. Vi tar hunker, åretvise, vi tar hatter, rasisme, neitøkko, pedofili, vreie, ånøgtseme, det er ikke være nøgter, tunglende, bitterhet, det er alltid fyrirtjøva, målfallen, stora, bensjen. Han hører alt myskene til. Og sånn det. Det livet med Jesus er ikke bare at letja av pornografi, letja av alkohol, til lykken jeg ikke stora. Til lykken jeg ikke være bensjen mer. Til lykken jeg at fyrirtje og etla som har sørste. Til lykken jeg at være nøktig ved det som du hever. Til lykken jeg ikke være negativ og bitter. Hatt er ljós, men alt er myrker. Det stemmer på Bibelen at god til å være rikt. En trygt at en blir frelster, at ta over handel og hånd, det er rikt ut ur myrker. Og det får førleggende livet i ljósen. Og til at fylgjast vi Jesus. Det får førleggende livet i ljósen. Det kan livet i ljósen. Også det at du har ikke alt som du er under her, du er nøkter. Jeg prøver ikke den største bilen, den største huset av det. Jeg er simpelthen nøkter, jeg er glad det som er. Fast som har bruk for et eller annet, og mer, det er ikke godt og godt, ikke sånn det? Det tror jeg må ha heimen. Det er ikke godt og godt. Jesus er enda, hvis du hever for en egg, fast sikkert at jeg da bor her, og ikke hever, bygning av vattbrunner der, for jeg eller annet. Men da er det bruk for mer, du er ikke nøkter, det tror jeg ikke godt og godt.
Du måste ha heimen. Och som något som fyller dig upp. Och det stingen här, vreie, bitterhet, sturan, ikke fyrtjøa, ånugsamme. Her er destruktiv fyrt til liv og for andre. Og god til å rive det uras nær. Og god til å gjøre det førlegg an livet i ljósen. Han tror avverst da. Det er jævla viktig. Da jeg tenker om det ikke er liv, da liv blir blå harsht. Og derfor jeg kommer. Jeg har døtter som er deia sjuk, altså liv under det riktig enn. Og det er omgang så godt som søster at du har kvile god. Oppleva god. Og så god til det jeg har samflavet til at gjør meg fri. Og han skal større der omstående sjokk jeg alle grunn til å øktast og missa mål til å stura. Men det veldig det som Jesus sier. Han sier søk først, rydde god, søk først god. Hvis du gjør det, så alt givet deg omfram. Så skal god ordne resten. Da vi lærer det her, så det god først. Lydvann, jeg gjør alt mot liv, for lydvann, jeg får søke han først, og det koster sin det, skjønner. Det er ferdig som mye vi for hans serve, da jeg gjør det, så ordner god resten, og god gjør meg fri, og god gjør meg glede, og eisen i trångtene, og problemene, og noe som kan fyre seg. Hatt er livet ljøs noe litt. Ja. Det er for å oppleve at det er livet, derfor leike hardt vi, derfor er koma. Hvis du er samflag god, liv er god, så er god å gjøre deg fri. Vi er sånn her. Vi frykter mye, vet du noe. Vi gjør deg fri. Sett god først. Nå, resten er også kjøtt, når man tror jeg gjør det. Hva er det, vet Vers 5. Han sier, til evangeliet akkurat kom ikke best i året liggere. Paulus er veldig, lånegan pratik evangeliet i året. Og tid, at det er jævla viktig det her i årene. Ja. Så tykker man det er bogen her. Leser man vel og vel, ja. Nesten etan av det ganske. Ja. Simpelen, gratis bogen som leser man. Så kanskje det er 8 natt. Det er årgodsa. Det er for å gjøre det en kraft i livet. Det er føye for den sval. Og da har det vært ut og du tar seg for at du måste kjenne årgods. For jeg greier den fra hvert vi evangeliet for Jesus og hva det mest fylkjes for Jesus. Skjønner du? Du måste kjenne årgods, det er viktig. Og Paulus prætika i årgods, da han kom til Thessalonика, og folk blir frelst. Ja, det hørte at blir frelst, det blir brøtt. Det opplevde god vilje, og fotlar i kraft. Det kan være å si det kveld, du vet, du bruker oppleva akkurat det her i kveld. Kraftgods, Jesus akkurat som han er, det er mulig brug for det kveld. Og det er mulig kan til det. Men Paulus sier at det var spørre i året det kom. Det kommer spørre i året. Hvis Kristian bærer året, så er det steindet, det er skjeit. Det kommer spørre i året. Hvis akkurat Kristian bærer året, og det er ikke nekfond, det bærer året, så er det steindet. Det evangeliet sier kom eisende vi kraft, sånn det. Kom eis vi kraft. Vi vet at jeg oppleva kraftgods stakler og liv. Ikke bare året, men kraftgods og liv. Nå går jeg forklare det, og så jeg finner meg omkring ekstrema søv først. Så var det å se hva det jeg har tvær her. Men kraftgods ta til for det skole, at arbeids, og folk oppleva inspirasjonen det er en kraft ved noen. Jeg har fyllt jeg har for jeg vil deile noen, det er alle med troblegger ved noen. Det er en vis person som ikke i øren. En kraft. Jeg får ikke livet nakkan. Jeg har vært i fjøn. Det er en vis person. Jeg vet ikke hva det og det er kraft. Jo, en øyla kjent missionsbok som er ute i 1995 beskriver en unga mann fra Kenya, Afrika. Og han var nok så unger, han bor i en stamme, og han kjente anslig god til kristendom, han var en andre dyrskare, og kunne ikke lese en gongt, og en dag for han ut, og finne bredden, at han fyrer en bakgångstamme, og mine stenter, det er så lyser han sier, men han stod her, og henter bredden, og ser han, sier han, en hånd, bare en hånd, midt i luften, og han var bare, det er noe som er i naturlig, sier han, og hånden skriver, og et eller annet,
og det bokstav. Og han stender kjelka. Høgni Johannesen. Han kan ikke lese. Og så sier jeg, så hører han røtten, eller et eller annet som sier vi av Vaskrat, kom over her og les det som vi skriver ned. Og han får spekler over, han kan ikke lese. Han sier, kom over her og les det som vi skriver ned. Han Høgni Johannesen, og knappt kan han lese. Han klarer å lese teksten. Han sier ikke, han kan lese før. Han får atle bygden og ødelig sjokkere. Men han kan lese. Og tøyne for det, spraya seg av mulig stedene, og at denne mannen kommer noen muslimske praktikumenn til bygden. Det er muslimer, missionærer. Og der sier vi at det var Allah som taler til døgnet. Og at det er et tilkje på at du måtte bli muslim, og at bygden meiste. Og det hendte, når han blir muslimer, at bygden blir muslim, og han blir en islamsk praktikumenn, han praktikar islam. Vi nok så lenge var, 22 år. Og så en dag, det kommer en kristen mæver i bygden, en tryggvande kristen mæver i bygden. Det er også, vi kan prøve å konvertere for etter vi kan eisen drepa, sier det. Og der får han ingen hytte, og der er en 15 manns, og det var også en fyrer der, som ble muslim, som ser seg håndene, og der blir det tjekkas vi han først. Og en spurninger i hesten, der sier vi han, Kristus tid sikker på trutja godar, skjønner altså god feir og god son og god helgjante, skjønner trutja godar, og han sier nei, at det er ikke helt rett vid. Så siterer han 5. Mosebok 6:4, for han sier, God sier her, at Høyre Israel, Herren tøyn er ein god. Ok, 1. Mosebok 6:4, Herren god tøyn er ein god. Vi trykker på ein god, sier han. Og til kortet så lager tøymer, så får jeg med hjemme tro på han, og så tjekk holdt og er online, og han får hjemme til svim boi, gikk holdt og er og bekker på ordet, og nå er det sånn fyrer for stammene, som han sier seg hånden, og så blir muslimer, han stender her. Han sier, det er tog jeg finner det, men jeg må ta seg ut. Nekker hensyn jeg kom til bygden. Og han får inn, og han sier, du skal vite at jeg er ikke langer muslimer, til det første. Og det var varste bygden her, tvei ting, som man deiler vet. Men vi så til inn i sutten, tjekka oss. Vi prøver å komme til, i USA til, utenfor her så der heksadokter. Og der prøver å drepa til i heksakilsrum, og der pleier rygga. Der eier rygga. Vi vant at du får dodge. Men han kjente ut der. Og vi innså til at det som sier var ikke bare år, men du har en kraft som var sterkere enn okkara. Det rikkaste, det som bare var, det var, minst jeg setter spurningen, jeg sier vidt at de trykker på trutja godar, du sier det passer ikke, så siterer jeg en tekst opp, du sier det av 5. Mosebok 6:4, her som God sier, Høyre Israel er Herren tøyn er Herren god tøyn ein god. Og så fortalte han om oss hendingene. Det var helt unger, at det var bakkar, man så hånden og skriva. Unger mennesker mat, og han var lest teksten og sier, at det var teksten. Som leste han deg, at det var teksten. 5. Mosebok 6:4, Herren god tøyn, Høyre Israel, Herren god tøyn er ein god. Da visste jeg, at det var ikke den islamske godtren, at det var den kristne godtren, så sier han det. Det er kraftgods. At det er ekstremt så. Kraftgods. Vi må leve i kraftgods. Det var vi åen først for England, for det er så verst. Jeg vet, det er jo en amerikaner som kalles Rick Hun. Vi lett til timer som nådde jo til muslimer og hinduer og sikker. Så vi gjør det daglig, for vi når vi får rundt, vi tjekker som muslimer og hinduer og sikker. Vi bekker horar, og vi avtaler så tjekkfunter, møter, for enda med skrev og skreier. Vanliga bekker vi dødelig av. Vi vunnet tjekken, det var en strubbeleit, riktig til øyla vel. Og vi brukte nekka til å lese Koranna, Bibelna, hindubøkene, og vi tjekka oss. Og så en dag, og det tjekka fint, og det var helt det, ja. Og så en dag, nå med Rick og Høgni, jeg har fått kontakt med
en dame som hindu, og vi kunne komme, og vi ikke se, så vi kunne snakke om akkurat religion, og vi får oss det også hindu, og hvis det en kona, og hvis det var en trusjagom kona, og et helvist ødlån, og kanskje lysen, ikke så indisk også, og det er hinduisme, det var spolen. Så vi får oss det, og vi kommer til der som bo, og den handel, og vi kommer i handelen, og hun selger krydderier og bøker og alt, det lukter som røykelse, så hon dyrka i sånne godar, og vekkene var en mynd av edge, og det var goder John. Edge symboliserer goder John som er god og heimrent, og alt er rett. Og jeg også sier, tilbyr jeg flikken egg, også sier. Det virker så nevnt, vet du hva? Og så blir det chat, hun sier bare, boys, hva er det boys? Vi er så vuncher, da. Boys sier hun, altså, Roger, alltså Gustav ber om dig. Gustav ber till dig. Jag också först när vi talar samman där vuxna morgon tjej ber 5 minuter så 5 minuter. Så var det antakt i OM och här för vi sitter basketboll ber 2 minuter efter. Så kan det vara bilarna för att sätta part. Jag för ut en något kanske så Lukka for sång. Jag var lukka levande pappa och all mamma och fiskminnar för och hela allt och allt. Så det är 12-15 minuter där. Jag säger inte 15 minuter där. Det var lite att säga. Så säger hon, riktigt helt match. Hon säger, det var omkända så bär i en två mot dig. Kvärt. Hugsa edge. En två mot dig. Men så hugsa jag det som äldre. Liksom jag säger, så jag klarar en två mot så klarar jag nästan 2 timmar. Nu var det nog galt, ja. Men så blev jag så äldre, jag så säger, så klarar jag så trutchar. Men nu blir det så 4 timmar där. Jag minns, jag är rätt vi packar allt samman. Böcker och allt, vi får det. Så det är vår bilen, vi nämnde det allt natt. Det som vi upplevde här till var att hon har kraft. Och så där. Vi har kanske åren. Hon har kraft. Hon dyrkar sina andar. Nekv. Helt nekv. Och vi dyrkar åkara andagods. Helt lite. Vi mötte stärkare kraft. Det kommer vanger. Och att många får fram att det är inte spärr att leva kristendom i åren. Kristendom i åren. Man lever i kraft. Om man läser det första kristna, ständer Botslund, det kommer till byn, ständer om byn Antiochia, det var det första kristna centrum. Här var apostlar, här var profeter, här var lejare i samkommande. Och här kommer samma vanliga, läser vi här, här kommer samma att tillbe och fasta. Jag tror det kommer samma att tillbe och fasta. Kan märka, ta var inte låsasmotor som idé allt. Man stod och gitarr och sånt, det var ordentligt fantastiskt och ljus och allt, exteriört. Det är inte något. Fasta märker alltid vi är ett längt möte. Du åt inte, du drack inte, du är allt från där, du fullständigt fokuserar jag god. Så det kommer samman till att söka Herren, inte bya, står månader, inte bya, inte. Samman söka Herren, jag brukar trysa av honom, tillbe honom, uppleva honom. Men det gör det så lite där mät och allt från sig. Nu skulle det fokusera på att det gör det. Och min reagerar till att det blir god att hela den här. Så jag sände ut Saulus, Paulus och Barabbas ut av missionen. Och det var talare, det var talare. Det älskade Paulus och Barabbas. Och garanterat också kvätt. Det är också talare. Det är det bästa av det var. Sända tajt ut av missionen. Sända bästa det här ut. Nu får jag bli fasta knappt. Det är så inte. Men så kan det inte. Det är en samkomma med kraft. Då vi läser första kristendom, där får vi det sprayas bara vid två fotlare för. Först tror jag också säger att det får från en av fjärs folk till 30 miljoner på 30 år. 8 bibelskolor. 8 stora samkombyggningar. 8 hatalar, 8 musik. 8 drama. 8 goda talar, 8 näka som helst. Det är vaxbär.
Vi er fotlar for, og det brøtte mennesker, det brøtte helt samfunnet. Og grunnen til at kejsaren Rom valgte vildi at kristendommer ble staset jommet til at han rikkai, kristendommer rikkai, anskjalla rikkai. Og så har han enda prøvd at lagt kristendommer drip ham. For fyllt er flere ferier, og du fyllt fangsler ved kristendom, det er krossfest deg, det vaks bare meira. Det kunne ikke stekkast. Og det er rikkai. Hva er det? Det er kraft. Det er ikke bare år. Det er ikke som vi drøyner, vi røyner som det ikke sånn, men simpelt ting, men samfunnet med god gata mot kraft, det er for kraft. Og det er brøyt av men. Hans Paulus tar seg her. Det kommer ikke bare vi, evangeliet kommer ikke bare vi åren, og jeg tror Jesus, det kommer i kraft. Folk opplevde det, så sier alle at du ikke krøtt av heilig andan. Takk om eis for heilig andan, det er måneder og sånn. Paulus skriver i stedet, han sier, let deg å fytle av heilig andan. Ikke drusjen av vøyne, sier han, altså blir ikke full. Og tog i spytling, sier han, let deg fytle av andan. Det her sier sindig lykke på den måten, han er beid vei for tamer av andre, til misse kontroll. Hvis andre gods fytle det, så misser du kontroll. Nu er det andre Gud som tykker livet ditt liv. Så kan alt hente til en russball. Skjønner du? Det ser alkoholet. Det er bare at alkoholet legger til andre Guds kyrst, ja. Så Bjørn alkoholkjør faktisk er fri han løft i det. Det gjør det en pausa. Men hun stått for at hun må strekke mer etter. Så må genga 50 må strekke etter. Andre Guds sier øvelse. Det er han det. Han gjør det fri. En ølja myrskan heimen. Lät det fytle av andra Guds liv. Be god om att fytle av det. Vi ser anta. Så du kan färra ut vi kraft. Du kan göra kött av. Och så är det till vi där går sig ett på och vem det Liv i tjocken. Liv i nekva sian. Som du säger, du vet, Pysha sier att det är liv Kristus. Så helt rätt. Man brukar bägge år och liv. Liv i heimann. Här fyllt du Jesus. Okej? Tar fyllt av Jesus, det var ikke fotlar av etta, det var ikke forvirra her, det var ikke bengt om heimen ganger under, tar lyd av herren som av hon, tar elskar av alt, Jesus, alt vil komme til Jesus, alt oansak hvor det var ordet. Jesus elskar av alle mennesker, hvordan er vi det? At det er partialt. Elskar alle mennesker, takk til alle mennesker. Men du kommer inn, så er det ikke utenfor. Ikke det glemt til, oansak hvor personer har vi flere liter har han og ganger løpen klaven. Ønsker er glemt her. Ønsker er å elske over stor til steder. Ønsker er drivende til her til her. Det er ikke visst her. Det er kraftgods, andre gods, vi skal røyte her. Det er bare drever dere. Skjønner du? Det er livet og såleis. Altså han sier til minnes hvordan vi livet og middelikker. Så vi kommer i året, vi kommer i kraft, vi kommer i andre gods, vi kommer i fotlære viss, og vi kommer i eisene vi livet og vi livet det. Folk har stedet her. Folk har vært fullstendig vekk av dem. Så sier han at de blir etterfølger okkar. Når du blir livet for Kristus, være livet for ham, så blir folk har fyllt til. Du blir bli avhørt. Ikke gå til en utkjent, eller hva det doer, eller koler, men du først til dyptnar i det som veldig betydning til du vet, tjattnan i livet noen. Alt kommer til alls for ikke utkjent, eller tetter, eller koler, hva det doer. Det er veldig tingene to heve deg. Folk tar for å glemme alt annet. Det er bare fyllt av det. Så det blir å fyllt av Paulus i øren, og så blir det fyllt av Herren nesten til frelst. Det blir fyllt av godvest. At her er evangelisering. Så det vekster da. Og så er det mest stor trångt. Altså det blir frelst, men det koster deg. Frelst er så kanskje det får fongsel, kanskje det stein over. Kanskje det blekker heimene fra ut noen, men det koster at det blir frelst. Det er lykke mye. Det blir frelst og opplevd det god. Anki godt samarbeides vidt til å bli god. Anki sint. Helst penger, suksess, vinner, anki god. Hvis jeg får god, så kan alt man gjøre det sammen. Bare, så gjør jeg driver med. Blekker vi ut, kan vi fangse, arbeid fra meg. Hvis jeg får god, så er jeg nått alle maler med liv. Det er det som hender jeg vet. Jeg blir god knakk igjen. Det er som en tydning, ja. Det
tog en mot årene vi glede her andan andre virskei. Det hørte orkus, det tog en måte til, det fyllte det under. Og nesten som hender det her, vers 8, du får tikkene år herrens liv, du får det fra teimen atter og er. Hette visjonen som vi bygger ved, praktiske kristendómur, hette praktiske kristendómur. Skjønner jeg? Det er så ikke bare. Det bygger vi okkom, det er for ut, det brøyder under, det brøyder sånn, det er for teimen atter og er. Det brøyder under atter. Hette praktiske kristendómur. In a nutshell, som vi sier. Lærersveinar, det som vi å produsere alt i lærersveinar. Alltid. Jag ska ända på en väg. Jag läser om, jag vet inte, jag följer vi vad sker det väl i lötterna. Det händer något spännande bara nu. Jag har snackat om Iran och syskna. Folk också att de vill krutcha i Iran nu och vad sker så. Nu hör man att folk i Iran är ångan av och långt i Island. Och skrenar tomar i Iran. Här är nu, ser man 1 miljon kristna i Iran. 1 miljoner blir frälst. 1 miljon muslimer blir frälst. Och till uppleva förfälsning. Det kostar. Det blir handtryggning ganska långt. Det kan få steinar och ett långt. Nu är det så länge man klarar sig från säkert. Du kan inte handla en människa blir stil och det växer bara tjoddar. Förstäckat. Här är nejligt. Ja. Det kommer samman. Det är många byggningar. Det möttes bara små och baskar och ljus. Det är många lejare. Många talare. Många sang. Det var inte vi vill ha. Flest som talar är kvinnor, inte som män, är kvinnor. Men det växer där i fotlare för er. Och det bröjda människor, det bröjda samfällag. Det var inte helt ut av det som ägnar styrke. Kraft och andegod som virkar. Och i tajmon tog det vända vid, det kommer att trygg för det ändamål. Jag fylja Jesus lycka till ändan. Annars är det sjukur. Vi blir foxel, vi härtar vår miss allt. Lycka till ändan. För jag finner Jesus och ger att vi upplever. Och det som upplever så stärkt att inte annan har tydning långt. Att det sker ett land något. Hattar verkligen. Och inte så kommer åter till hattar. Det tar ett fänga Jesus verkligen. Som den till Johanna, du är nökter. Det är något inom malen. Pengar är inte långt här som du förbränner för. Eller success och känt och fame. Cares. Jag har funnit något med synd. Jag kan avgöra synd. Jag kan fotla allt löv. Jag vill ha en annan god säkert. Jag vill aldrig missa. Alltså fyllde inte där. Då är det. Och god pröver skryt här som det första till Jeres dag. Det är sätt. Det är det som och det är inte som en tungt. Det är god som ger arbeid og i tær og nokon. Gå så enda, skal jeg til å græske meg opp i rett. Forbundet kveld. Skol tala til kveld, kanskje du slett ikke kjenner Jesus. Kanskje du begynner å møte alt et liv. Unge smøter og alt, men unge er fylstig. Unge er fylstig. Det kjenner jeg slett. Det må du bruke for kveld å komme og lese og være oppleva. Være oppleva. Og brøtter, fullstendig. Blå sorg. Det kan være at du blir opplevd i livet til sånn at leia. Det kan være at du har problemer av synd. Det kan være at du har problemer av øre ting. Kveld, ikke for sted som det kommer. Det er for at ikke det er avgjørt. Det er du har møtt. Så det er jo nærre god. Det hender man alle vitt, ja. Så kveld, ikke bare stig av det, vet du. Røyne få, hvis herren har tåst til henne til kveld, røyne få stinget her oppklare i kveld. Det er ikke helt kød, det gjør ikke. Men få stinget oppklare, ja. Vi kan komme nærre god, så god kan være virke i oss. Vi kan brøyde det samfunnet og heimemeisene til visjonen. Så sier amen, om at god sikna, så et år og god sikna, en på det også. Amen.